Jeg skal forsøke meg med på noe som I nærheten av statsrådens ideologi, nemlig å komme med et forslag som kan passe ham og flertallet. Jeg har ikke oppfattet at man betviler at GENA har kompetanse og kvalitet. Men problemet at man styrt av kommersielle interesser. Det jo interessant med tanke på at man ikke har tatt ut lønn på flere år man driver det. Det sier jo sitt. Men hvis det problemet, hvorfor kjøper da ikke statsråden seg inn I privatandelen I GENA, sånn at man kvitter seg med de prinsipielle motforestillingene at det kommersielle interesser her, sånn at GENA kan brukes med en gang, fremfor å vente flere år på at det kanskje etableres noe lignende I Tromsø? Statsråd Storberget. Ja, president, jeg må jo med all respekt å melde si at det ganske spesielt å bli konfrontert I Stortinget med et konkret kommersielt firma, og om at man skal ta stilling til det. Det har egne prosesser, og også krav til seg I forhold til prosesser, som gjør sitt til at det kan man vanskelig gjøre her I Stortinget. Men regjeringen har valgt å satse de store ressursene vi har, og vi mener vi får gode resultater av det, og de beste resultatene av det, nettopp på den modellen som vi her har valgt. Og det er ganske unaturlig at man da, nesten med hver eneste anledning man drøfter DNA I Stortinget, begynner å diskutere andre alternative modeller. Vi har ingen erfaring fra gjennomføringen av denne store reformen som skulle tale for at vi skulle fravike den modellen som regjeringen faktisk har valgt. Men faktisk at den konstruktiv, at den god, og at den på sikt også vil gi svært gode resultater for det å bekjempe kriminalitet og oppdage, ikke minst. André Oftedal. Ja, president, den så god at nesten hver eneste politimann eller nesten politimester også jeg møter synes at det går for sakte. Så godt det. Men nå tar altså statsråden her og later som om dette et ukjent forslag for han, at det liksom kommer over bordet. Dette har vært foreslått før. Hva bakgrunnen for at statsråden da I løpet av de siste 4 årene har valgt å ikke forholde seg til et etablert kompetansemiljø som også åpne for å bli overtatt av staten? Det ikke ukjent for statsråden, det har vi foreslått før, så man bør ikke late som man ikke har hørt det. Og det andre hvordan kan det ha seg at man har prinsipielle motforestillinger mot at RMI kan ha en samarbeidsavtale med dette analyseinstituttet I en situasjon hvor det faktisk ikke sånn at Stortingets intensjoner og mål I forhold til DNA-analyse nådd I forhold til antallet registreringer som skal være I DNA-registret. Statsråd Storberget. President, DNA-reformen en svær reform for regjeringen. Vi bruker mye politiske krefter på det, mye økonomiske ressurser på det, som angitt tidligere. Da det jo om å gjøre å finne en modell som vi mener vil fungere best mulig, ikke bare opp mot det rasjonale, at man skal ha rask saksbehandling og så videre, men også kvalitet og rettssikkerhet. Vi har argumentert rundt det mange ganger. Jeg finner ikke det overraskende at man trekker fram et konkret firma her I Stortinget. Det har vi hørt om hver gang vi har diskutert det. Men det som jeg synes spesielt, det at man krever at man nærmest skal ta stilling til forretningsforbindelse med dette firmaet her I Stortinget. Fordi at det krever sine prosesser.